Å, god morgen. God morgen. Åh, for en morgen. Vi er klare for en ny tur. Nå skal vi til lake nummer 2. Og denne her skal tydeligvis være minst like fin sånn som den andre, men dog ikke like tilgjengelig som den vi viste dere i går. Og velkommen til en ny vlogg her fra Italia, Dolomittene. Og hvilken bedre måte å starte denne videoen på enn med Lake di Braise. Ikke ta meg på uttalen, skrive sånn her. Og enkelt forklart. Mest sannsynlig så har dere sett de bildene på Instagram hvor man tar en båt inn i en innsjø. Og det er den innsjøen her. Kort fortalt så er det ikke åpent for båtene nå. For vi har valgt å være her til solnedgang. De fleste pleier å dra hit til soloppgang. Men jeg tror det er veldig, veldig mange her til soloppgang, så vi valgte å dra hit nå, og nå er det veldig få mennesker, og ekstremt fint lys. Og så var vi litt sånn, vi har jo hørt at det kanskje var litt oppskrytt, og det dyrker jo litt tanker hos oss også, men når vi er her, så ser vi jo faktisk hvor fint det er. Men det tror jeg har veldig mye å gjøre med hvor ekstremt mange mennesker det er her om morgenen. Altså, for det første, man har et sjukt hotell der, og så er liksom parkeringen rett der, så det er super tilgjengelig, som betyr at alle kommer hit, og så kommer det typ til å være kø for å ta den båten der hele dagen, noe som også koster en del. Jeg tror du tok et bilde av det. Har du noen sånne spesifikke spørsmål, kommenter gjerne under. Men jeg tror det fort kan bli veldig, veldig mye informasjon, noe som du bare hoppet inn i den vloggen her. Poenget er at hvis du skal til Dolomittene, eller du bare trenger litt underholdning, så vil vi fortelle deg om denne plassen her. Og jeg tror egentlig, ja, hva skal vi si, vi måtte bare hoppe litt inn i det her. Vi er litt slitne etter gårsdagen tur. Da gikk vi vel i 9,5 timer ute. Det var forrige vlogg, så hvis du ikke har sett den enda, så burde du se den. Og hvis du er ny til kanalen vår her på YouTube, og kanskje ikke har fått med deg forrige vloggen, for dette her er nemlig vlogg 2 fra Dolomittene i Italia. For 3-4 dager siden så kjørte vi fra Norge gjennom Danmark, Tyskland, Østerrike og til slutt inn nå til Italia. Skal være her på ubestemt tid med vanen vår. Og i denne vloggen så skal vi ta for oss 2 superfine innsjøer her i Dolomittene. Starter så klart med leken vi har bak oss. Wow! Det er så stille og rolig her nå. For et fantastisk øyeblikk. Det er helt sykt urealistisk å være her. Fjellene ser ut som sånn maleri. Jeg begynner å bli litt kald, ass. Dette her var jo sånn der superkort innslag, fordi vi tenkte at vi kan ikke være på det stedet her uten å vise det til YouTube. Men vi var litt sånn, i dag, så ja, da fikk det et lite innslag. Men i hvert fall, dra hit, og så blir det en bedre vloggdag i morgen. Wow, jeg ses i morgen tidlig. Wow. Så i dag så skal vi ta dere med til Lake di Surapis, eller Lago di Surapis. Den har nok de fleste også kanskje sett bilder uten å vite det. Mm. Veldig, veldig fin, veldig, veldig blå. Nå kommer vi jo til parkeringen her rundt klokken 9. Noe som kanskje var sånn akkurat i siste liten til å få parkeringsplass. Greia er at det er ganske store områder. Man har liksom det nærmeste her. Ellers så må du enda opp og parkere et greit stikke ned, sånn at du må gå lenger. Men det løser seg sikkert. Van life, det er alltid litt sånn kaos når vi skal ut på tur. Men jeg tenker at vi bare kjører på i sånn 1-2 uker nå. Og bare gønner på med masse aktiviteter. Og egentlig driter litt i at det er rotete. Så får det bare være som det er, og så skal vi kjøre litt lenger ned i landet, og tenker jeg at har vi det litt mer sånn slow travel. Det var liksom aktivitet første dagen, andre dagen, tredje dagen, fjerde dagen nå. Ja. Mens vi var sånn, vi tar det litt med ro de første dagene for å bare komme litt i gang, og så bare ble vi så ivrige, så vi bare kjørte på. Så det er derfor ikke vi har fått filmet noe særlig mer fra vanlife heller, men det kommer sånn null stress. Wow, nå så det sykt rotet ut. Ja, vet. Det er faktisk ikke så rotet, altså. Men det er legit system i kaoset. Hva skal man forvente med en sånn her bil, 2 personer, og prøve å make a living out of this thing? Har vi barer? Bearbells? Bearbells? Vi får ikke sagt det nok. Dette er med oss på alt vi gjør, om det er jobb, om det er turer. Spesielt turer.
super nice, rikelig på protein, no sugar, no fat, no added sugar. Nei, men bareballs. Systemet her er veldig smart. Så fort vi har begynt å bli litt vant til akkurat hvor vi har ting, så er det liksom, ja, lett å finne løsninger. Vi er klare for tur. Skoene våre ble altså så skittne på den forrige turen vi gikk. De er egentlig helt svarte. Og det var første gang vi brukte de i forrige tur. Det er godt han passer på meg. Åh, det er svei. Fordi det er brent. Vi er klare for en ny tur. Vi går ganske høyt opp. Det er på rundt sånn 1800 meter å være ved. Jeg tror ikke vi går så mange høyde meter. De fjellene der, det er bare sånn... Man kan ikke sammenligne med noe man har sett i Norge i det hele tatt. Fy søren. Crispy peanuts. Crispy peanut. Simple clever. Trapper. Jeg vil løpe. Det er så vilt. Insane. Fy søren. Wow. Altså, for et sted. Vi brukte cirka 2 timer hit. Vi tok jo oss litt god tid, stoppet, tok bilder, tok egentlig rikelig med litt sånn små pauser, så jeg tipper med raske gange 1,5 til 2 timer. Hvor langt var det gikk da? 6,5 kilometer hver vei, så et lite stykke. Man kan også gå en runde, men den vet jeg ikke for mye om. Altså, for en plass. Wow. Altså, en ting er vannet. Det kan man finne flere steder som er sånn blått. Men med det backdropet, de fjellene rundt. Det er noe eget, ass. Påfyll. Høyt mat. Og bar. Alltid. Lunch with a view. Mye folk, men fortsatt en del plass, liksom. Det er ikke problematisk. Det ble plutselig helt sånn sinnssykt varmt når sola kom. Litt slått ut, og så tror jeg ikke vi var helt forberedt på at vi skulle gå 7 kilometer en vei, selv om vi hadde lest oss opp på turen, men jeg bare... Så vi merker at vi blir litt slitne, og så hadde vi en veldig, veldig lang dag i går. Og dagen før. Men, fy søren så gøy det er å bare pushe seg selv så sykt. Og det er bare sånn, jeg tror ikke man kan liksom... Altså, livet som en... Fotograf tror jeg ikke man kan liksom forstå med mindre man er det, fordi det er ikke bare det at vi skal gå hit bare med noe mat og vann i sekken og bare nyte liksom, men vi skal bruke 1 til 2 timer her oppe på å produsere innhold, og det er mye forskjellig innhold, og man ønsker å få det bedre enn best, og det er mange folk i tillegg, så man må prøve å... Det er masse tanker, og så ble det veldig varmt, og det er veldig gøy. Hello. Hello. Så jeg fikk låne Elias en caps. Og litt skygge, litt brent. Litt brent på nesa. Så hvis jeg er veldig rød, så beklager jeg. Sykt fint her. Jeg tror også, når du ankommer her, så er det muligheten til å gå faktisk en runde rundt vannet. Hele veien. Ja. Over dit. Og så var det eventuelt at man kan gå opp her og over tilbake igjen. Det var egentlig ikke en hovedpri på lista vår, dette her. Fordi den er jo ikke super tilgjengelig. Men 100% verdt det, så det anbefales hvis
dere noen gang skal til Dolomittene, så hvis dere er i området, dra hit. Det er 100% verdt det. Uansett hvordan da, altså om det er overskjellig eller ikke, så er liksom vannet lyseblått, og det er sykt fint. Bil. Hvor mye viste klokka di? 13 kilometer. Ja, for det er det som er interessant, fordi min viste 15. Ja, så cirka 14 kilometer. Ja, vi tar gjennomsnittet der. 7,5 time, men jeg tipper, som vi sa, 2 timer hver vei, ish. 450 høydemeter opp. Ja. Og sammen ned. Det beste etter hver tur, og jeg tror jeg sier det hver gang, det er så få av disse fjellskoene. Fordi akkurat nå er føttene vonde, ass. High five! Vi er slitne, ass, og det er veldig sånn typisk også å ikke blogge i det hele tatt. Så tar vi sånn avslutningen i morgen eller noe. Men nå velger vi å snakke til dere, prioritere dere. Den vloggen her, det ble jo bare rett på med to lokasjoner her i Dolomittene. Vi fikk jo ikke helt filmet liksom sånn campinglivet og vanlife og hele den pakka der, men det er vi supergiret på filmen, men nå denne videoen her vil vi bare vise to liksom must-see destinations here in the Dolomites. Yes, så jeg håper hvis du har tenkt deg ned hit, eller drømmer om å dra hit, så har du kanskje fått med deg litt nyttig informasjon fra de to locationsene her. Ja, og så håper jeg at dere synes det er gøy å følge med oss uansett, altså dere som følger med oss, det regner med at dere følger med, fordi... Ja, det tar vi, det regner vi med. Fordi vi er her uansett, så uansett hva vi gjør, så... Men jeg håper dere likte denne vloggen her, følg med på Instagram, fordi der kommer det mye mer. Men her kommer det andre ting igjen, så følg med på begge kanaler. Abonner, lik videoen, sånn at algoritmene bare liker oss enda litt mer. Og så... Kan vi gjøre det her enda mer? Så gjør vi dette her enda mer. High five! Vi snakkes. Nå venter det 3 kvarter kjøretur. Let's go. Her er det så langt? Tror jeg. Oh.